En poet bak murene. I fengsel møter jeg folk. For tallrike til å kunne telles. Morder og kriminell. Tyv og løgner. De fortapte og forvirrede. De elendige og sultne. Og så de syke fra hjemlandet mitt, født i smerte. De som nektet å gå med på urettferdigheten. Helt til de ble som barn som har fått uskylden krenket. Verdens tvang gjorde dem målløse. De vokste seg eldre. Nei, tristheten deres vokste og ble styrket av undertrykkelsen, som roser i saltholdig jord. De omfavnet kjærligheten uten frykt og ble fordømt ikke for sine handlinger, men for å erklære: vår kjærlighet til dette landet er grenseløs. Så kjærligheten deres frigjorde dem. Fengselet er for elskende, forstår dere. Jeg kryssforhørte sjelen min i øyeblikk da frykt og distraksjon tok overhånd. Hva med forbrytelsen din? Nå får jeg ikke tak i hva den skal bety. Jeg sa den ene tingen og avslørte tankene mine. Jeg skrev om den pågående uretten. Ønskedrømmer i blekk. Et dikt skrev jeg. Siktelsen har slitt ut kroppen min fra isse til tå. For jeg er en poet i fengsel. En poet i kunstens land. Jeg er anklaget for ord. Pennen min er instrumentet mitt, blekket, hjertets blod, er vitne og leser anklagene. Hør min skjebne, mitt liv, hva dommeren sa. Et dikt står tiltalt. Diktet mitt transformeres til en forbrytelse. I frihetens land er kunstnernes skjebne fengsel.